Hei! I dag skal vi se litt nærmere på denne krabaten her, Roomba i7. Men som man pleier å si, hva er det egentlig under panseret? Når man snur på Roomba-støvsugeren, ser man at den bruker et 3-steg førsteklasses rengjøringssystem med dual multisurface gummibørster og 10 ganger mer sugekraft enn de tidligere modellene, slik at den kan rengjøre forskjellige gulvoverflater. Hver enkelt børste er utstyrt med slitebaner i gummi og mister ikke kontakten med underlaget uansett om det er et hardt tregulv eller et mykt teppe. Den tilpasser seg slik at den kan fjerne alt fra små støvpartikler til hårstrå og annet. Så dyreeiere og småbarnsforeldre, gratulerer!